2020. Har du ikke startet for meg? Nei, jeg har ikke sagt noe. Nå har jeg nettopp tatt vipper hos Henriette på Studio Etter på Instagram. De ble fine som alltid. Hva skal jeg si? Jeg gikk dit et halvt til et helt, jeg husker ikke hvor lenge jeg før jeg fikk det gratis, så jeg betalte for det lenge før vi samarbeidet med det. Så derfor vet jeg i hvert fall at det er bra, siden jeg gikk dit dritlenge. Her er jeg åpner en julekalender. Der er den. Jeg tror det er en badebombe igjen. Har ikke badekar. Men jeg har jo badekar hjemme. Åh. Når du er hjemme i jul da. Hva var det jeg sa? Han er så jævlig god, jeg. Vanilla Delight Bath Bomb. Bombe? Ja, du kan det, hvis du har badekar da. Jeg har boblebadekar, så jeg vet ikke hva jeg tar. Så nå har nettopp Katrin kommet inn, eller hun var innom en tur, og sa hun hadde en liten ting til meg. Så har hun en svær julegave. Og jeg hadde en liten gave til hun, ja. Den var sånn firkantet, bitteliten. Ja, ja, så nå skal jeg bare henge opp klær, og så, yes, skal jeg pakke inn julegaver. Er det full kaos? Det er full kaos her. Jeg hadde en litt grann gavepapir og sånt fra i fjor. Og så hadde jeg vært så kreativ og limt på egne lapper. Det blir jo så jævlig støkt, vet du. Så jeg måtte på butikken, for jeg var tom for gavepapir. Så kjøpte jeg litt gavepapir og andre ting. Så nå skal vi pakke ordentlige gaver. Jeg har kjøpt hittil. Jeg skal på Poli i morgen og kjøpe litt til de resterende gavene. Fordi det er sinnabrus, Stivia, som farmor kalte det når jeg var liten. Jeg skal til mamma og pappa i dag og lage mat av dem. Pappa har jo operert bihulene til de som ikke visste hva han hadde operert sist. Så han orker ikke å lage mat. Mamma kan ikke, så da skal jeg lage chili con carne eller noe sånt til dem. Hjem. Klokka er sikkert 9 eller noe sånt. Og jeg har fått feber igjen. Nå er den sånn 38,5 i feber eller noe. Det er jævlig kjedelig fordi jeg skal på julebord i morgen. Så jeg tenkte å legge meg tidlig i dag og bare få slappe av sånn at forhåpentligvis feberen går vekk. Men jeg tok på meg selvbrunning nå. Fordi jeg bruker det bare når jeg skal ting. Og nå har jeg ikke brukt selvbrunning på en uke eller to, jeg vet ikke. Men selvbrunnen jeg bruker er Glød av Sofie Elise, og jeg er veldig fornøyd. Og jeg vet ikke, hvis ikke jeg hadde vært fornøyd, så hadde jeg ikke brukt den. Så det er liksom den jeg bruker mest nå. Jeg elsker den, og jeg er kjempefornøyd. Så jeg brukte Dark på beina og Medium på resten av kroppen. Så da skal den sitte på i 8 timer. Ikke over natta. Så jeg skal bare legge meg nå, se på serier og bare slappe helt av for å forhåpentligvis bli frisk. Så da snakkes vi i morgen. God 21. desember. Tiden går. Sånn her ble resultatet på selvbruninga. Jeg er veldig fornøyd her. Ansiktet kan jo noen ganger bli litt sånn ujevnt. Fordi man har jo litt ujevnt ansikt. Det mener jeg. Men hendene ble veldig bra. Ikke noe støkt.
Jeg har hatt en helt vill natt, for å si det sånn, for jeg har hatt så feberdrømmer og sånt. Og det er egentlig veldig lenge siden, for jeg har ikke hatt så mye feber som jeg plutselig fikk i går. Men nå har jeg tatt Paracet, så feberen har roet seg ned, så nå føler jeg meg noenlunde normal. Så jeg får bare ta Paracetter ut kvelden, for jeg ikke faen om jeg dropper det julebordet, som jeg gleder meg til i 2 uker. Jeg tenker vi kan først åpne julekalenderen. 21. Det er vel denne her da. Let's open it, let's see. En til håndkrem, pink grapefruit. Kjekt å ha. Hva skal vi? Julebord! Julebord! Nå skal vi dra på julebordet! Jeg har ikke vlogget en drit i dag, fordi jeg har vært stresset og dårlig. Men, Paracet ned. Øl snart ned. Mat snart ned. Party opp! Og en helvetes dag i morgen og jo. Yes, og det har snakket seg eget. Jeg drikker bare det her i kveld, så... Oi, ikke... Det her er ikke skjult reklame. Du er en bra gravidmage. Du må skjære mer, gutter. Du er bare sånn jævlig gutter. Du er bare sånn jævlig gutter.
Hun er 20 nå, så Sven. Hvem faen er Sven? Say bye to the vlog. Ok. Nå... Goodbye! Nei, nå skal vi på byen. Goodbye! Jeg tar litt minnekortet. Og Amalie er litt redd, litt sånn minimalt redd for å ha med dere på byen. Og vi er så lei oss for det. Kanskje Amalie, kanskje Amalie filmer noe på iPhone sin. Kanskje. Du må se kamera, for du må ikke se der, for dette da, du må se der. Hvor da? Det er sånn, jeg er sånn YouTuber, så jeg vet det sånn. Så, vi ses kanskje senere i kveld, men Amalie tør ikke ta med seg dere. Ikke det kamera. Men kanskje Amalie filmer noe på kameraet sitt, på mobiltelefonen, så kanskje vi ses senere i kveld. Men hvis ikke vi ses, så uansett, skål, håper dere får et fantastisk julebord, fantastisk ferie med vennene deres. Uansett om alkohol eller nei. Vi er gamle nok til alkohol. Hvis ikke dere er, så ikke drikk alkohol. Hvis dere er, drikk alkohol og kos dere. Masse. Ha det! Ha det! Since I'm